Hei, god mandag! God mandag! Klokka er nå snart blitt tre, og jeg klarer fortsatt ikke helt å vite hvordan jeg skal ha det håret her, men... Ja, klokka har snart blitt tre, det er mandag, jeg har vært på trening i dag, og... Hatt et møte, og ellers enn det så har jeg faktisk ikke gjort sånn ekstremt mye. Vaske klær nå, det er det liksom. Jeg skal på kino i dag og se verdens verste menneske, for jeg har hørt at den er verdens beste film. Så det skal jeg, men jeg venter egentlig på en pappa. Det er jo ikke alltid det skjer, alltid det kommer på meg til. Jeg skal i hvert fall på kino 17:30, og så skal jeg møte dem en time før jeg skal med noen venner. Ja, jeg har venner. Jeg kan vise dere hva jeg kjøpte i dag da, for jeg kjøpte, eller jeg kjøpte tørrshampoo. Og så kjøpte jeg to andre ting, to sekk. Så det er to ting jeg har hørt veldig mye bra om, og det første her er Kåres sin 30 solkrem med farge. Jeg vet ikke, ja det var fargen, det er en tinted moisturizer på en måte. Tinted face, tinted sunscreen. Jeg er veldig glad i Kåres sine solkremer. De har jeg fra før, men jeg har ikke prøvd den tinted moisturizeren, og jeg vet ikke helt om den ble så veldig, ikke sånn kjempe. Og så kjøpte jeg Bondi Sand Everyday Gradual Tanning Milk, som jeg har hørt veldig mye bra om. Så den tok jeg på meg etter jeg dusjet, så får vi se om man blir noe brunere etter hvert. I don't know. Hva er det som har skjedd i det siste? Det har egentlig ikke skjedd noen ting. Det har vært Halloween. Jeg kledde meg som en bonde. Kjempegøy. Kommer aldri til å gjøre det igjen. Har jo fått med meg at det er liksom ikke det man angår for å være en morsom klatt. Alle på klubben var jo sexy, så det... Alt til det så har jeg vært syk. Jeg var syk nesten hele forrige uke. Sånn skjer når det blir høst. Jeg har jo et ræpa immunforsvar. I og med at jeg har astma i hele pakka, så... Har liksom ikke gjort så mye, det er det. Det har ikke skjedd så mye. Jeg har ikke hatt noe busy schedules. Det har liksom bare vært sånne små ting, sånne stories og sånt. Og på en måte sånt å jobbe med. Så jeg har vært veldig heldig med at jeg ble syk når jeg ikke hadde så mye å gjøre, da. Det er tirsdag. Filmet ingenting i går. Det er hvertfall tirsdag. Jeg har kommet hjem på trening. Nå tenkte jeg å lage meg en proteinshake. For det har jeg ikke laget på lenge. Så hvis noen lurer på hvordan proteinpulver jeg bruker, nå har jeg ikke brukt proteinpulver på en evighet, fordi at jeg har ikke hatt melk. Men nå, jeg bruker i hvert fall Whey 80 Rich Chocolate Flavor. Og så har jeg ikke, det følte ikke med noe scoop, så jeg har bare en fra pre-workout. Så jeg tar to sånne, for denne er ikke så svær. Ja, jeg kjøpte i hvert fall kokosdrikk. Kokosmelk fra Kolonihagen, så jeg vet ikke om den er god, jeg får smake da. Satan. Melkealternativ, ok, da skal man bruke den da. Sånn, den er også veldig svær den her. Og jeg orker ikke å drikke opp hele den skiten, og så blander jeg bittelitt vann. Bare for at jeg kan. Jeg fyller den ikke fullt opp, for jeg kommer ikke til å orke alt, og så skal jeg uansett spise noe i tillegg. Hva smaker da? Det var jævlig godt med kokosmelk. I hvert fall, det var godt. Nå skal jeg... Vi har vært og trent. Ja, vi hadde overkropp og litt sånn bein på en måte. Jeg vet ikke helt det. Det var en litt sånn antagonativ økt. Ja, jeg har bare kjøpt Oatly i kaffemelk. To bananer. Avocados. Makrelle tomat. Skyt meg, men jeg elsker det. Tunfisk i chili, det er det beste jeg vet. Med majones. Brød. Kattemat. Og en sitron. Tok ikke noen ukesamling, for jeg vet ikke hva jeg skal ha til middag. Jeg bare måtte, jeg ville bare hjem. Så nå skal jeg bare lage meg litt sånn frokost, for jeg spiste bare en tunfiskboks til frokost. Altså, jeg elsker jo det, så jeg sier jo ikke nei takk til det, men jeg liker ikke å spise så mye før jeg trener. Så jeg spiser egentlig sånn frokost som klokka 12. Nå glemte jeg å kjøpe matavfallposer, og er det mulig, liksom? Jeg skal i hvert fall spise frokost, og da har jeg gjort skincare, bortsett fra noe jeg aldri kommer til å slutte å bruke noen gang. X-Lash, baby! Hvertfall, jeg bruker fortsatt X-Lash. Den videoen her er i samarbeid med X-Lash, fordi jeg elsker dem så mye, og jeg hadde seriøst ikke gått over til en ny igjen, hvis ikke jeg fortsatt å bruke den. Så jeg ble akkurat tom for denne, 3 millimeter. Milliliteren. Millimeter hadde vært lettest. Den varer i sånn 2-3 måneder, og så har vi den her som er Pro. Det er akkurat samme innholdet, bare at det er mer. Er 6 milliliter, varer i cirka et halvt år. Så
Jeg bruker det her morgen og kveld. Jeg vet, altså man kan det holde med å bruke den på kvelden. Det kommer litt sånn an på. Noen ganger så bruker jeg den på kvelden, noen ganger så bruker jeg den på dagen. Så nå er det allerede 25% rabatt på Xlash på nettsiden deres, men med koden Amalie så får dere 5% ekstra. Jeg har jo vist dere det her 140 000 ganger, men jeg kan vise dere igjen hvordan jeg bruker den. Jeg legger den akkurat over vippekanten som en eyeliner hele veien. Sånn. Jeg liker best å bruke den på kvelden, kanskje. Så hvis dere vil se før og etter bildet, så legger jeg det inn her. Dette er jo det fra jeg ikke brukte Xlash. Jeg har jo ikke noe annet, altså bildereferanse å vise, for jeg har jo brukt Xlash siden det etterbildet der ble tatt. Det eneste anbefalingen jeg har å komme med er å kanskje ta en pause innimellom. Når du har fått det resultatet du ønsker, slutt med Xlash, og så kan du heller begynne på det når vippene har falt av med syklusen, og begynne da på nytt. Fordi at hvis du bruker det seriøst hver dag hele tiden uten å ta pauser, så kommer kroppen til å vende seg til det, og så vil du ikke få like syke resultater når du bruker det da. Så det er i hvert fall en ting jeg har lært, og jeg har lest litt om det på nettsiden til Xlash, hvor jeg har anbefalt det. Hva heter det? Ok, da sitter vi her. The package from Kea. It's Kea. Jeg kjøpte to BB sticks. En i fargen V, eller 50W, og en i 30W. Tenkte man kunne konturere med den andre, eller bronze, eller hva enn. Og så bestilte jeg en ny lip liner i fargen Louisa. Jeg har Bianca og Sonoran. I don't fucking know. Og jeg liker det veldig godt. Og så en børste, som er F14. Jeg har ikke prøvd noen børste fra Kaja før, så det skal bli spennende. Jeg tror det er den her Kabuki-børsten som skal brukes til BB-sticks, det er det som ble lansert nå. Jeg har hørt veldig mye bra om børstene til Kaja, så jeg er veldig gira på det. Jeg har jo mine egne børster som jeg er veldig fornøyd med, men jeg elsker å prøve nye ting. Det er favoritt-tingen min. Jeg tenker at jeg bare skal ta på litt primer, og da går jeg alltid inn med Milk Hydra Pro. Nei, det var ikke den jeg heter. Milk Hydra Grip Primer. Den er veldig god. Den er ekstremt god faktisk. Den pleier huden samtidig som at den er sticky og får sminka til å sitte. Og så bruker jeg alltid Kaja sin liquid highlighter i Bronzed Beach. Den er jeg veldig glad i. Jeg tar det alltid på de høye punktene. Det der jeg vanligvis ville putte highlighter. Bare sånn før jeg tar på foundation. Jeg har også miksa de foundations og sånt. Men jeg synes det nesten blir bedre hvis jeg legger det på disse punktene først. Jeg har jo aldri vært fan av å bruke BB cream, eller CC cream egentlig. Dette er jo den eneste CC creamen jeg bruker. Og jeg har først fått den til å funke nå. Jeg synes den la seg utrolig stygt på huden min før. Men nå har jeg funnet en bra hudpleierutin, tror jeg, som bare får det til å funke. Jeg har jo veldig fin hud. Jeg skal ikke på en måte ljuge og svet eller klage på den. Det hadde vært fint å funnet et lett produkt som komplementerte huden min, uten at jeg måtte dekke det til med foundation. Jeg bestilte 30W, jeg vet ikke om den er for mørk for meg nå, men jeg har jo mye mørkere hals, så jeg pleier å bruke mye selvbrunning. Og så 50W, som er bronsefargen. Sånn ser den ut, den ser litt mørk ut, ja. Ja, vi får bare kjøre på. Jeg bare klasjer det litt sånn rundt i ansiktet, og så bare buffer jeg det inn med den børsten. Jeg er jo ikke fan av å bruke børste, det er jo, jeg gjør jo det aldri. Men man vil jo få bedre dekkevne med bruk av en børste i stedet for beautyblender. Så jeg tenkte at det var jo liksom fint med BB sticks da. Kanskje den ikke var så mørk allikevel? Altså ja, den var jo ikke for mørk egentlig. Så sånn ser den ut, med ett lag. Veldig sånn, det ser som hud liksom. Prøver å bygge den opp litt. Spesielt sånn her. Da prøver jeg å bare dytte det inn denne gangen, og ikke på en måte bøffe sånn som sist. Jeg bare synes at når jeg bruker børse, så begynner jeg å klø så jævlig trynet. Jeg vet ikke hva det er, men absolutt veldig fin. Det vil jeg absolutt si. Altså, det legger seg litt sånn stygt på nesa, men det hadde jeg gjort uansett hva jeg hadde brukt, fordi nesa mi er, den blir ekstremt tørr på vinteren. Jeg piler huden, jeg skrubber huden veldig sjeldent, for det skal man helst ikke gjøre. Og jeg fukter med masse greier, men den bare, nesa mi bare flaker. Veldig fornøyd, jeg synes det la seg veldig naturlig og fint. Tenk at vi prøver bronzeren. Oi, det var kanskje litt mørk. Det har vel ikke sånn sykt mye å si, siden det er jo BB. Den er jo varm, og jeg burde, altså, fordi jeg har en varm undertone i huden min. Jeg har ikke noe sånn rosa, kald undertone. Jeg har gyllen hud, egentlig. Men jeg vet ikke. Jeg synes kanskje den her var litt sånn
gul, gulaktig. Altså jeg skjønner jo at den skal brukes til mørkere hud som en BB-stick, men jeg bare, hvis man skulle bruke den her som en bronzer, så vet jeg ikke, jeg synes den kanskje ble litt grann gul. Men det blendet så kjempefint inn, og det ble jo kjempenaturlig resultat. Så jeg tenker at jeg bare skal gjøre resten av sminka mi, og så får jeg vise dere når jeg har gjort det. Altså, huden min ser så fin ut. Nå skal jeg prøve lipelineren i fargen Louisa. En litt sånn kaldere brun nude, liksom. Veldig fin. Dette tror jeg min nye favoritt lipeliner, altså den fargen her. Wow! Mine to favoritter fra Kaja med lipeliner er Bianca og Louisa, 100%. Har en leppestift fra Kaja. Honey Elixir. Det er egentlig bare å si at jeg er veldig fornøyd med alle produktene jeg brukte nå fra Kaja. Jeg likte de veldig godt, og altså Kaja imponerer jo som alltid. Jeg synes at Kaja er et veldig bra merke, og jeg har veldig mange ting som jeg elsker derfra. Veldig fornøyd med BB-sticksa, de kommer jeg til å fortsette å bruke. Jeg synes de bare komplementerte huden min, la seg veldig fint, og var egentlig en veldig bra fargematch, for å være ærlig. Jeg pleier som regel bare å ta de fargene som Bianca bruker, for at hun er tan ofte, og jeg elsker å være tan, så. Nå tenker jeg at jeg bare skal redigere på akkurat det du ser på nå. Jeg har ikke noe annet å redigere på, men hold nå chatten. I dag skal jeg spise middag hos venninna mi Amalie. Forresten, den filmen jeg så i går, den verdens verste menneske, den var helt, den var veldig bra. Selvfølgelig var den bra, liksom, men jeg bare, jeg vet ikke. Og kanskje ikke min favorittfilm, men den var veldig bra, den var morsom, og den hadde en mening, på en måte. Jeg vet ikke hva annet jeg skal si om det. Nå har jeg vært, hos venninna mi, og spist deilig, deilig middag. Jeg har nettopp bestilt noe jævlig morsomt, som ingen noen gang kommer til å vite om, så jeg kan ikke si noe. Jeg vet jeg er dritt irriterende, men det er derfor jeg er så jævlig godt humør, for jeg bare synes det er jævlig morsomt, og hjertegud om at det blir morsomt. Kanskje dere får vite om det en vakker dag, men akkurat nå? Nei. Nei, jeg har ikke gjort annet i dag enn å, ja, det jeg har filmet egentlig, jeg har redigert litt da, det har dere ikke sett. Og så har jeg egentlig bare, ja, livet er livet liksom. Life is, as an influencer is so fucking fun, you know, exciting every day. Nei, så i morgen så skal jeg trene. Kanskje spise middag med venninner i morgen også, jeg vet ikke helt annet. Kanskje hente det jeg bestilte, jeg vet ikke enda. Vi ses bare i morgen, og er det ikke noe mer gøy som skjer. Snakes. Da er det onsdag. Jeg skal på trening. Klokka er nå 8:15. Så jeg tar bussen nå snart. Jeg klippte den genseren her. Jeg var litt lei av at den var sånn teit. Den er fra Nelly. Jeg skal i hvert fall på trening nå. Nett også spiste en banan. Og så skal jeg bare spiste denne, og så drar jeg egentlig. Since I'm alone.